Ja, hallo og velkommen. Hjertelig velkommen tilbake alle sammen. Jeg tror rett og slett at det er på tide å prøve å finne resten av apostlene da. Så nå har jeg kost meg ekstremt det siste kvarteret med å trykke på de samme knappene som dere hører at jeg trykker på nå, for å levele opp han godeste Jesus da. Og nå tror jeg at jeg er rett rundt hjørnet til å levele opp en gang til. Så hvorfor ikke bare gjøre det mens vi er i samme slengen da? Det er litt sånne koselige ting som han spreder gjør med dere da. Ja, der kom jeg endelig i level 8. Da er det bare å hoppe rett inn i byen. Så var det nå han godeste blinde mannen. Ja. Så var det nå kanskje han som var i senga. Der var det en, ja. Der ble Bart med også. Ja, de takker meg, men de vil ikke bli med. Så jeg trenger jo tre stykker til, da. Han liker bier. Ja, det er flott. For bier er jo naturens små apostler. Der fikk vi enda en apostel. Da trenger vi to til. Jaja, men. Hvor er det når de kan være? Har du noe godt på hjertet, eller noe godt å tilby? Defense. Ja. Jeg tror ikke vi trenger det, skal jeg være helt ærlig. Men vi kunne jo kanskje gå og besøke han godeste djevelen der da, se hva han har vært på hjertet. Da er det vel egentlig bare å spise litt brød da. Ja da. Så er det å gå så fort som mulig. Har masse igjen, jeg. Se om det har vært investeringen, da. Dæven. Så bra at vi har en save, da. Ja. Continue. Det var vel rett foran der, så da bare kjøper jeg den vippen da. Kanskje han har lyst på den, hvis du skjønner hva jeg mener. Sånn, ja. Jeg kan ikke gjøre noe. Nei. Nå har jeg den da, så får vi se om den godeste djevelen har lyst på den eller ikke da. Dam, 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 dam. Går i gift. Får jeg bruke noe av dette her da? Sånn da. Hadde du lyst på den? Wow, Judas is a rot nice whip. I could swap it for my nose, but I'd rather have both. Ja, ja, ok. Han døde ikke på... Oi, oi, ja, ja, ok. Det var jo bra. Du har to angrep, du lille hubaluba. Der, ja. Nose, ja. Men jeg må fortsatt gå på giften, ja, da. Det virker som det var noe som jeg måtte bare gjøre, da. Men ja, da tror jeg ikke det er så mye mer å gjøre i denne byen. Men jeg lagret nå en reserve-save der for sikkerhets skyld. Var jeg nedi her? Ja, jeg tror jeg var det. Jeg sjekket alt, gjorde jeg ikke. Ja, jeg må vel ha gjort det. Det var så billig at jeg... Like greit å bare ha det sånn for sikkerhets skyld. Men jeg tror nesten jeg må bare ta meg en liten rask titt innom disse stedene.
Det var ingen flere her. Nei, det var det ikke. Hvor kan de siste personene være da? Det lurer han hans brærer veldig på. Ja. Men kurerte deg, gjorde jeg ikke? Ja, ok. Han sier bare takk han. Var ikke noe der? Nei. Da får vi nesten bare gå litt videre vi da. Har jeg vært... Ja, ok. Vi får ikke lov til å utføre mirakler der. Innen den byen kan... Kanskje inni her, ja. Nei. Var det noe lenger nedover her, da? Jeg burde jo slå de ganske lett, da. Og så får jeg nesten bare spise en fisk for å være sikker. Har ikke noe å tape på det, jeg. Nei. Med unntak av fisken, da. Kan ikke komme inn der igjen? Nei. Så... Sinful Stoner, ja. Da tror jeg nesten, kanskje de mener at enten at han er en fyr som kaster stein, eller at han er en fyr som liker å dope seg. Uansett så har de nok noen dæmoner inni seg som Jesus vil gjerne bli kvitt. Men jeg synes det er litt sånn trist at alle sammen ender opp i helvete. Jeg liker ikke det. Nå har vi hørt noen ganske mye skumle historier om helvete da, så... Jeg tror ikke det kan være et særlig fint sted å være, skal jeg være helt ærlig med dere. Ja, ok. Men da er det ingen sted å gå her. Nei. Ja, ja, da får vi litt XP da. Og så får dere gleden av å se hva... Mine ekstreme trykker på knappferdigheter greier å gjøre. Jeg har hørt drepe veldig mange dæmoner, de. Ja da. Åja, det var noe lilla denne gangen. Det er jo koselig. Ja. Og de heter noe så mye som Demons B og Demons C og det. Det er sånne detaljer som Anders Breidahl setter ganske stor pris på. Og der fikk jeg en fisk, så fikk jeg bare bruke den. Ja, tusen takk. Jesus være med dere. Nå har vi vært inni der, og der kan vi ikke gå. Vi har vært i den byen. Vi fikk ikke lov til å gå inn der. Er det noe med en her nede, da? Trykket på knappen er så gøy. Man skulle tro at han spredde. Han var høy. Han sitter her og spiller og lager mye støy, og det er jo kanskje litt vel drøy, ja. Yellow Demons, ja, de får tilby oss lojale spillere med litt variasjon, så har de tendensen til å bytte litt på fargene til disse skumle dæmoner. Ja, nå var det noe blå, ja. Ja, det fantastiske greia det, altså. Det... Minner meg litt om de mana-poengene, eller mirakel-poengene som Jesus sa, de er også blå. Kanskje det kan... Jeg tror ikke det er helt tilfellig, skal jeg være helt ærlig. Level 9, ja, da blir han spørre. Ja, men vær så snill da. Fikk jeg ikke lov til å fullføre rimet mitt en gang. Jeg skulle si level 9, han spørre, han ble bli. Så ble han egentlig litt sur, men ja, nei da, han ble ikke sur, han... Ja, 1200, det er jo ikke urealistisk i det hele tatt, så ofte jeg blir angrepet. Ja, men det var jo koselig at jeg ikke blir angrepet en gang da. Men, med tanke på hvor mange dæmoner jeg sender ned til helvete, så er det ikke rart at det er plass til så mange her på jorda, fordi det virker nesten som at helvete bare blir overfylt. Ja, du heter Mary, det var jo koselig. Men er det noen flere apostler her? Nei, vent nå litt. Han nevnte vel bare at han... Kanskje han bare sa at han trengte 10? Ja.
Hva er det du har på hjertet? Ja. Å ja, Britpop. Han likte Blur, ja. Og han kunne snakke. Han bruker den tunga si til mye nytte, det kan jeg se. Så da er det egentlig bare å lagre, da. Ja. Hva, ja, det må da være inn her, da. Så får vi se om han hubaluba-personen slipper meg forbi. Da hadde han spæret blitt blitt. Ja! Åja, det var Judas, ja. Ja, ok. Og da er det jeg tog med. Skal vi se. Ja. Nei. Åh, for en fin båt. Nei, men jeg går bare på vannet. Jeg er selvfølgelig, for jeg er Jesus. Ja, men så koselig. Hei på deg. Ja, men det var jo trist da. Fant jeg litt brød, enda mer brød. Så hva er det jeg kan gjøre for deg da, ditt lille bøllefrø? Go and cure all the sick people, you will find fill... Ja, ok, men jeg tror jeg egentlig har gjort det. Ja, ok. Var du med her? Nei. Ja, skal vi bare gå videre da? Det var en fin skattekiste der borte, må nesten ta en liten titt på den. Oi, der var det brød, ja. Ja, det var jo koselig. Ja, ok. Ja, men takk for informasjonen. Ja. Da, kanskje de kommer til å dø, så kanskje det er like greit at jeg lagrer. Ja. Oi da, oi, oi. Nei, dette var ikke på, oi. Det var, oi. Det var nesten litt skummelt det. Exorcismen. Får gjøre det på øyet da. To all allies, det er koselig. Talent points, ja, men det trenger vi sikkert ikke. Ja, det så jo bra ut. Ja! Ja da! Får vel ta det andre øyet. Trenger tydeligvis ikke det. Du hadde ingenting. Og du kan kaste romerske vakter, ja. Ja, koselig. Ja da. Ingen damage. Lite damage, fantastisk. Du skal ta hornet, og du skal ta hornet, og du skal ta hornet, og du skal ta øret. Ja, fantastisk da. Jeg trodde virkelig at dette skulle bli skikkelig vanskelig, men det var jo det ikke i det hele tatt. Åja, du har ikke mer av det. Det var jo litt trist. Fantastisk, altså. Åh, brød. Tusen takk. Ja, men da fikk vi Maria. Jeg tror det kanskje var en prostituerte med på laget, og det er jo bare kjempekoselig. For ingenting sier
gi mer team spirit, men å ha en som er løs på tråden i nærheten av deg. Da kan dere ta båten, jeg bare følger etter. Ja, det er sånne ting som Jesus kan, vet du. Moses kunne også sikkert ha gjort det, hvis Gud var på hans side da. Ja, da sier de takk alle mann. Så var det vel egentlig bare å ta en titt innom butikken. Tre for sikkerhets skyld, equipment. Det var optimise. Ja. After fulfilling all the prophecies thus far, all bright light surrounded Jesus Christ. Who do people say that the Son of Man is? Some say John the Baptist, others say Elijah, others say Jeremiah, or one of the prophets. But who do you say that I am? You are Christ, the Son of the living God. You are blessed, Simon, son of Jonah, because flesh and blood did not reveal this to you, but my Father in heaven. And I'll tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overpower it. I will give you the key of the kingdom of heaven. Whether you are blind on earth will have been bound in heaven, and whether you release on earth will have been released in heaven. Yeah, okay. Yeah. Also for that. Trykker på den igjen. Vil jeg møte? Ja, det vil jeg. Men er resten av laget sterke nok til dette her, da? Dæven. Jeg har ikke mer. Nydelig. Og da gikk han til himmelen, og han til himmelen. Og da er det egentlig bare å angripe, da. Skal vi se. Og så bruker du et egg. Ja. Kom igjen, fullt angrep. Jeg tror rett og slett jeg må fokusere alle angrepene på han og håpe på det beste.
Ja. Da er det bare å bruke fisk, da. Sånn. Har jeg nok liv til å overleve da, må jeg tro? Det har jeg tydeligvis. Dette kan bli litt sånn tidlig, som de sier på engelsk. Og virkelig håpe at jeg overlever dette her. Hadde vært litt kjedelig å måtte gå tilbake og... Ja, det hadde virkelig vært kjedelig. Hvorfor kunne du ikke bare død? Litt i grenseland der, Breidal. Ja. Vi begynner å gå tom på fisk her nå. Nei. Dette ser ikke ut til å gå. Uffa meg. Kom igjen da. Hakk tom for fiskene også. Siste fisk, ja. Nå får det bære eller briste. Jeg har ingenting å miste. Ja! Fantastisk. Halleluja. After this transfiguration, Jesus Christ and his followers began their journey to Jerusalem. Og så gikk de langt og lenger og lenger enn langt. Og det var det. Ja. Har dere blitt konvertert ennå, mine lojale fans? Vet ikke, men Godestand Spreidal, han har ikke gjort det ennå. Men kan jo nesten reflektere litt over hva vi har gjort, for han godeste Jesus, han gikk lenger enn langt. Godeste Jesus, ja, han gikk lenger enn langt. Og hva skulle du tro at han der fant? Han gikk jo over vannet mens de andre tok en båt. Og skalle si Maria, hun var ganske, ganske kåt. Og Judas, han koste seg med dama ganske lenge. Mange sier at han er... At han ikke burde denge dama som ga ham mer enn en intim vask, ja. Så, hva kan vi si at vi har lært av dette her? Man skulle ikke gå i skogen og spise rare bær. Plukk heller epler som henger i trær. Og bruk gjerne sko som er laget av lær. Ja. Ut av vinduet ser jeg et hus som er gult. Og skal jo faktisk si at det er ganske så kult. Hva skal jeg gjøre, og hva vil jeg se? Det er jo ikke noe mer å si om det. Kos, folkens.
Jeg tror vi sier ha det bra, folkens. Og tusen takk for at dere fulgte med. Og så får vi vente og se om vi kan lage noen flere episoder som kanskje får dere til å le. Ja, ha det bra!